Fabian Næss slår motsatt mot Arezzo. Men der har Torje Vikne. Oi, der holder vi på å rote. Oi, for en sjanse. Det Aukland som heter like over på Markovic. Folk har gått mann av huset for å komme seg hit. Balladerso, der skal det stå 1-0, og det gjør det! Folk har gått mann av huset for å komme seg hit. Balladerso, der skal det stå 1-0, og det gjør det! Og en skummel klarering der, svært skummel. Og det en stor sjanse for... Bra av spissen som har trukket seg ned. Der det mål! Bra av spissen som har trukket seg ned. Der det mål! Så kommer venstre, Mikkelsen på høyre. Hva gjør Næss? Ut til Mikkelsen. Den kommer litt bak han, men... Tatt styrene i kampen om annen plassen. Tatt ledelsen hjemme mot Kjelsås. Uansett er det 22 på banen der. Flott gjennomspill til Mikkelsen, som skyter fra skrått hold. Ugland fører opp for Fløy. Er på 20 meter, kan strekke rista, gjør det. Bra forsøk av mitt Markovic, og her har vi en kjempemulighet for Arendal nå. Næss gjennom mot Diouf fra skrått hold. Borheim som vanlig. Myhre til Hallandvik. Der sitter den for Hallandvik! Borheim som vanlig. Myhre til Hallandvik! Der sitter den for Hallandvik! Klareres da, Fløy. Har vi overgangsmulighet for Fløyeren? Oi, den en stygg sak fra Markovic. Hva gjør dommer her da? To armer i været. Godt slått. Og der det selvmål! Og det Fabian Næss som setter den i eget mål! To armer i været. Godt slått. Og der det selvmål. Og det Fabian Næss som setter den i eget mål. Kan ut. Diouf gjennom. Mot Mikkelsen. Diouf slår inn. Og der Næss alene. Og setter 3-2. Arendal reduserer. Diouf slår inn. Og der Næss alene. Og setter 3-2. Arendal reduserer. Okay, avslutningen fra spissen og ny bølge. Hella på høyresiden slår flatt inn foran mål. Kjempesjanser igjen for Arendal. Til Diouf. Diouf tråkler seg gjennom. Kommer han til avslutning fra skrått hold med venstrebeinet. Brukbart forsøk fra Diouf. Henrik Andersen slår inn. Det bra slått. Og der det scoring. Og det Nils P. Henrik Andersen slår inn. Det bra slått. Og der det scoring, og det Nils P. Andersen slår den inn. For en sjanse. Det Norheim som stiger til værst der på innlegget fra Andersen. Skorter på. Korovic. Nils Petter Andersen forlenger den. Skorter på. Korovic. Nils Petter Andersen forlenger den. Men 4-3 Fløy altså. Svinger den inn. Her det en fra hverken dommer eller assistent på hvor mye som lagt til. Her kommer avslutningen fra Mikkelsen. Oi, det bra forsøk fra Mikkelsen. Jobba Fredriksen her som setter fart mot Arendal-målet. Målet åpent. Og han skyter. Skal den gå inn da? Flasja, hvor rask du? Det en duell mellom ballen og Flasja. Og Flasja vinner den. Med